De gikk og vasa rundt i byen, men plutselig kom jeg på. Det var fotballkamp på Myra, og det spilte AFK. Jeg kikka på klokka, så det var like før. Så Freja drosje ropte, få fingeren og kjør. De gikk sneglefart oppover, og jeg banna som en prest. Hoppa ut av bilen, galopperte som en hest. Kommer likt før kampen begynte, tok en pølse og slo meg ned. Dommeren blåste i fløyta, og så begynte det. Og det var høye, korte, lange, flate baller og ensomme rund. Heia Åle, heia Ålesund. Heia Åle, heia Ålesund. Før jeg fikk spist opp pølsa, er det mål for Ålesund. Og stadionuret viser bare 14 sekunder. Og hvem det var som skåra, det fikk jeg ikke med. Og like etter la de på med ett og to og tre. Ja, årets AFK-lag er sannelig verdt å se. Og hver eneste søndag så raser jeg av sted. Jeg teller hele uka, hvert minutt, hvert sekund, til å komme opp på Myra for å se på Ålesund. Og det øye korte, lange, flate baller og ensomme rund. Heia Åle, heia Ålesund. Heia Åle, heia Ålesund. Vi er fylkets beste lag, hvem tviler på det? Og både Hødd og Molde, de får oss til å le. Og med opprykk til høsten, når serien er slutt, kan vi slå oss selv på bryst og si en ekte Ålesundsgutt. Til slutt så vil vi takke vårt kjære publikum. Takk for hjelp og støtte, du er et unikum. Og en gang ut i oktober, da vinner vi på Ullevål. Vi er ikke flau for å si det, men det er vårt store mål. Og det høye, korte, lange, flate baller og ensomme rund. Heia Åle, heia Ålesund. Heia Åle, heia Ålesund. Heia Åle, heia.